Da er vi klare for del 2 av Ekol-batteriet. Da har jeg fått det sendt fra Kina. Og i denne videoen så går vi jo rett på sak og begynner å bytte. Og for de som lurer litt på litt mer informasjon og sånne ting som jeg var gjennom sist, så finnes det en del 1 av denne videoen her. Så vi setter i gang, og steg 1, det er å ta av 12 volts batteriet. Og før vi da starter, så tar vi av minuspolen, så jeg skal dra ut kontakter og forskjellig i dashbordet. Så for å være sikker på at ikke det havner noen feilmeldinger på bilen, så tar vi av minuspolen. Som vist sist, så har jeg jo printet ut dokumentasjon. Legger den i beskrivelsen. Så da har jeg jo kommet frem til at steg 1 er å ta av det dekselet på begge sider. Da er det hendig med et sånt verktøy som her, en spake. Kan bruke et skrujern, ha gjerne på en teip ytterst på skrujernet. Det er også en mulighet. Men jeg har en slik, så jeg velger å bruke den. Løsner pakningen først. Tar den av. Neste vi skal løsne er det dekselet her som er under rattet. Sitter da med 3 skruer, og så henger det i noen klips der. Neste punkt, det er å ta ut denne. Og da er neste punkt å fjerne det dekselet her. Og da har vi en skru som er bak den. Sånn, da er den av. Sitter med noen klips godt rundt hele veien her. Så er det fjernkontrollen til garasjeporten der. Da skal vi, da er neste å ta ut den her, altså den som styrer varme og startknapp og alt det der. 2 skruer under, 1 på hver side. Og det er en 1 klips der. Da er det den neste. Den har en liten sånn filt nederst. 1 skru og 2 sånne klips du tar ut på hver side. Som filt. Et lite hakk der så du kan sette skrujernet ned i. Og så er det en 10 mm som du løsner. Den er nede i bunnen. Så er det 2 sånne klips som du løfter opp tuppen på hver side. Da er det bare noen klips, så da napper vi den ut.
Den trenger ikke å komme langt unna, den skal bare litt ut på grunn av den leppe som holder igjen der nede. Da er neste å ta det panelet her, som er under styring av varme. 2 skruer der, og 1 der. Da er det panelet også løst, så da bare legger vi den til side. Kobler ikke fra noe. Da er hanskerommet neste. Den har 2 skruer under, 2 på siden, og 3 oppe der og 1 der, så den har en del skruer ut. Da tar vi de av. Nå kan vi endelig komme til der vi skal. Enheten ligger her. Det står at vi skal ta ut kontaktene, og så er det 3 10 mm. Så de er litt vanskelig å se på film kanskje, men den ene står jo her, og så har vi en oppi der, og så har vi en oppi her. Så da begynner jeg å løsne på de. Da var den ute. Den siste kontakten jeg jobbet med å få ut var den øverste der. Så er det 2 kontakter her. Jeg kan se om jeg klarer å få dem fram her, men det er de 2 der. Ja, den andre er så kort at jeg klarer ikke å ta den ned. Her er da enheten. Så åpner vi opp lokket. Så tar vi ut batteriet. Så setter vi i et nytt batteri. Slik. Det var det. Det var noen som spurte om denne støtter 4G. Og jeg klarer ikke å se noe om det her, men jeg skal ta et bilde av den også, så at vi har teksten, så kan vi se om vi finner noe informasjon senere. Ja, og med det så er det egentlig nå bare å sette alt tilbake. Fra da jeg gjorde undersøkelsen av hvilket batteri som står i her, så er det én ting som jeg synes var vanskeligst. Det var å sette i den kontakten der. Det er ikke umulig, men det er litt knot. Ellers, det er egentlig å klipse på plass igjen, og sørge for å finne alle skruhullene, slik at du ikke sitter igjen med noen skruer til overs.
Da står det bare igjen å sette sammen for min del. Men hva trenger du av verktøy? Du trenger en 10 mm. Den bruker du til å løsne minuspolen, og nede i midtkonsollen nederst på gulvet. Spake til å løsne dekset er en fordel. Det er ikke et must. Du kan bruke et skrujern med teip på tuppen. Jeg synes det er greit å ha et flatt skrujern til å få ut de klipsene som er nederst på midtkonsollet der. Et stjerneskrujern og en 10 mm fastnøkkel for å løsne på selve enen. Det var i grunnen alt du trenger av verktøy. Og så litt mot til å demontere så mye som det faktisk er nødvendig å demontere her da. Det var vel det jeg trengte å vise. Montere det sammen, det er egentlig å gjøre akkurat det samme i motsatt rekkefølge. Så det tror jeg vi spiller av i høy hastighet. Så jeg tror vi med det sier takk for at du så på. Ha det bra.